Hei, og velkommen til denne sesjonen. I forrige sesjon så var det noen som sleit med lyd. Det vi fant ut at går an å gjøre, er å switche mellom no audio og så tilbake til computer audio, eventuelt phone call tilbake til computer audio. Så da får jeg håpe at det fungerer. Det første vi begynner med er å vise den tegning av iLogic-biten som jeg greide å stoppe fra Svein-Erik sin presentasjon. Men jeg setter på det nå, og så begynner Svein-Erik med det etterpå, med Volt. For many of you, technical drawings are still a contract deliverable and are an important communication tool. Autodesk Inventor 2021 delivers new functionality to help speed up drawing creation with updates to sheet formats and iLogic drawing automation. Sheet formats in Autodesk Inventor are a great way to start new drawings, with drawing views of your designs automatically generated from pre-selected models. In Inventor 2021, we've made sheet formats easier to find by adding them into the dialog for drawing creation. View layouts saved as sheet formats now retain view settings such as edge display, and we've included a new fit to view option to automatically scale your views to fit onto your sheet. Sheet formats now support flat patterns for part models and parts lists for assemblies, all automatically populated from the model you've referenced during sheet creation. To further help you automate the creation of drawings, we've improved the ability for iLogic to add dimensions, hole notes, and balloons from labeled features. We've also added support to change drawing styles using iLogic, making it easier to change styles to suit your customer, or batch edit styles to aid CAD standards compliance. Sheet formats and iLogic make it easier than ever to automate the creation of drawings to your CAD standards in Autodesk Inventor 2021. Veldig bra. Da tenker jeg at du kan sette i gang med Inventor, Volt 2021. Vad snu, jeg er Svein-Erik. Så håper vi at lyden fungerer bedre nå. Vi skal i denne sesjonen se på hva som er nytt i Volt 2021. Volt 2021 ble releaset 31. mars, så den har jo vært ute en liten tid. Vi kan dele opp nyhetene i tre hovedpunkter. Produktivitet for CAD-brukere. Vi har fått en ny måte å jobbe med, blant annet med Revit-filer, så vi skal kikke litt på det. Vi har fått et smart duplikatsøk. Dette er basert på geometri og overflateareal, som vi skal kikke litt nærmere på. Og vi har fått en del funksjoner for å effektivisere innstillinger og settings, bruk av Volt, men kanskje mest hovedsakelig for CAD-administratorene. Først så tar vi en titt på produktivitet, eller økt produktivitet for CAD-brukerne. Første jeg tenkte jeg skulle se på, det er denne måten å jobbe mot Revit på. Vi har i hovedsak, eller vi kan tenke oss at vi har tre måter å jobbe med Revit på. Den ene måten å jobbe med Revit er hvor vi ikke trenger å putte Revit-filen i Volt. Vi ønsker ikke å ha Revit-filen i Volt fordi vi samarbeider med en underleverandør eller hva som helst. Og vi skal bare gjøre gjenbruk av Revit-dataene. Fra før så har vi punkt nummer to, har vi hatt muligheten til å putte, og vi har fortsatt muligheten til å putte Revit-filene inn i Volt med litt konfigurasjoner. Eller vi kan jobbe med Revit-data gjennom Inventor, hvor vi faktisk kan bruke BIM Export til å opprette og lage Revit-data. I dag tenkte jeg vi skulle se litt på den nye metoden, hvor vi kanskje ikke ønsker å putte Revit-dataene inn i Volt. Så nå har vi fått muligheten for å bruke
AnyCAD-teknologien, det som ble innført i 2016, mener jeg det var, hvor vi fikk da denne muligheten for å referere inn eksterne filformater. Ved å bruke denne teknologien så kan vi også samarbeide med brukere eller andre firmaer som for eksempel bruker BIM 360. Og ja, vi tar bare en titt på hvordan dette kan fungere. Så ser vi her, vi kan tenke oss at dette her er et serverrom hvor vi har tre serverrack stående. Alt dette her er nå fra før av modellert i Inventor. Så bruker jeg da Place Imported CAD Files, det vil si at jeg bruker da denne AnyCAD-teknologien og tenker å referere inn filene. Som sagt så bør denne fila da enten ligge på et nettverksdrev eller i BIM 360. Hvis vi putter filene på nettverksdrevet, så bør de også ligge under Library søkestien i Inventor. Men bare her i for demosammenheng og for ytelsessammenheng så har jeg valgt å legge filene mine lokalt. Så ser vi her, jeg åpner bare da denne Revit-filen direkte, velger Open på den. Og når jeg nå åpner den, så ser vi at jeg for det første så bruker jeg da Reference. Vi skal ikke konvertere eller importere modellen. Og vi vil se at alle de 3D-viewene som er lagret, som er opprettet da i Revit, de vil bli tilgjengelige i importen her i Inventor. Og fordelen med det er at vi nå kan da bare velge å ta inn, eller referere inn bare de elementene vi ønsker å bruke. Så denne modellen her hadde da i utgangspunktet 7000, noe over 7000 elementer, men vi trenger bare ta inn 276 av de. Så det er en ganske stor fordel sånn rent ytelsesmessig, og bare for å slippe å få inn for mye. Ser vi at det går ganske raskt å ta denne modellen inn, får da inn resten av dette, i dette tilfellet tenkte serverrommet, med ventilasjon og alt sammen. Den kommer inn i Inventor, og nå kan jeg da fortsette å jobbe med denne modellen på vanlig måte i Inventor. Jeg kan skru av og på komponenter, visibility og hva jeg måtte ønske. Legg merke til, ja, vi kan jo jobbe videre her, og jeg kan for eksempel bare velge å sette inn, dra inn deler, jobbe med Inventor-modellen på akkurat samme måte som jeg alltid har gjort. Når jeg lager det her nå, og før jeg skal sjekke inn, legg merke til nå når jeg bytter til Vault-browseren, så vil ikke Revit-modellen være med i importen. Så her bytter jeg nå, og Revit-modellen er da ikke med. Så det er det nye scenariet hvor Revit-modellen vil bli liggende igjen på disk, eller nettverksdrev, eller på BIM 360. Og på denne måten så slipper vi da, eller om man ikke ønsker å håndtere disse dataene i Vault. Skjer det endringer på Revit-modellen, så vil jo selvsagt de endringene gjenspeile seg da i Inventor-modellen neste gang vi åpner og sjekker ut denne. Mer om hvordan dette her fungerer og håndteres skal vi se på når vi ser på nyheter i Inventor. Så det blir dekket der, og vi får mer detaljer om hvordan dette fungerer. Så videre, se litt på andre nyheter i Vault. Vi har fått en ny property, hvor vi nå kan søke etter filer med eller uten relationship. Det vil si altså orphaned files. Vi har tidligere kunnet laste ned en liten app. Noen av dere vet kanskje om det. Men nå har vi da altså fått denne funksjonen inn i Vault som standard. Så skal vi ta en liten titt på det. Skal bare finne Vault-browseren her. Så kan stå her på toppnivået da, ja, vi kan for eksempel stelle oss på under Designs her. Og jeg kan gjøre et søk, bare et vanlig standard søk. Bare få flyttet dialogboksen over her. Et vanlig søk i Vault. Velger å søke etter filer.
Vi kan søke etter for eksempel filtypen IPT. Det er jo veldig typisk å søke etter parter som da kanskje ikke er brukt noen steder. Så hvis jeg legger til file extension IPT og vi sier has, vi kan si da velge parent relationship er true eller false. Så hvis vi sier at den da ikke, vi søker etter filer som ikke er brukt noen steder, så jeg søker her, og jeg vil få da treff på alle de IPT-filene i mitt tilfelle som ikke er brukt noen steder. Så det vil altså si at disse partene her ikke er brukt i en sammenstilling eller ikke har en tegning. Jeg tror det var i forrige release så fikk vi også en funksjon med hasDrawing. Og vi kan jo ta en titt på det. Jeg bare går hit. Så har jeg hentet fram denne properen hasDrawing. Og de vil markeres her. Og jeg kan godt stå her også i dette søket her. Opprette da, legge til denne nye properen hasRelationship. Og velge da true eller false på denne på samme måte som jeg gjorde i sted. Så jeg har bare predefinerte søk her fra før. Så sier vi at den på samme måte som i sted er false. Og vi kan da legge til file extension på samme måte som i sted. Så kan jeg også legge til IPT her. Og gjøre et søk da i denne katalogen på filer som vi ser. Og på samme måte når vi kommer inn i Vault, så kan jeg da gjøre et søk her med å legge til de samme verdiene som jeg gjorde da i det andre søket mitt. Kan vi bare bruke hasParent relationship og gjøre søk her. Neste jeg tenkte vi skulle se på, det er en ny funksjon rundt copy design. Vi har i copy design nå muligheten til å kopiere verdier fra user defined properties, UDP-er. Og alle action rules som vi setter opp blir nå lagret på server. Så skal vi ta en titt på det, og dette er noe som har vært etterspurt fryktelig lenge. Så jeg går tilbake igjen her i Vaultet mitt. Vi kan gå ned til denne pedalboksen her. Jeg lukker søkevinduet mitt. Så tar vi for eksempel den funksjonen, eller den modellen her. Så sier jeg at jeg skal kjøre en copy design på den. Det som er nytt her, hvis jeg går til action rules og setter opp her, kan jeg definere da dette her med action rules. Bare få inn dialogboksen her. Så jeg har allerede opprettet en action rule som jeg ønsker å lage en kopi av. Så jeg henter inn den, og denne kan jeg da kalle for, skal vi se, bare hente boksen inn her. Hvis jeg kaller denne her for eksempel virtual alpha virtual alpha 2020. Jeg sier at den skal være synlig, og den skal være default. Jeg ønsker ikke at den tidligere action rule min lenger skal være synlig. Så kan vi ta en titt på hva jeg da har valgt å gjøre i denne action rule min. Så jeg har opprettet da bare en ny regel som jeg kaller for old file name. Jeg har satt noen kriterier. Jeg har egentlig satt kriterier at han skal lese alle filtyper. Alle filnavn eller filtyper, det er samme hva vi bruker her, og vi bruker bare X. Og så har jeg lagt til partnummer. Jeg ønsker å mappe partnummeret sånn at partnummeret blir likt filnavnet. Dette gjør vi jo egentlig alltid. Videre så har jeg
opprettet en property på alle, eller på templaten min og i Vault, som jeg kaller for old file name. Og jeg ønsker at old file name nå skal bli lik partnummer på fila. Så jeg tar vare på altså det gamle partnummeret, det kopierer jeg til den propertyen old file name. Og så har jeg bare satt opp en liten regel siden her, hvor jeg sier at title nå skal resettes. Og bare for å bevise hvordan dette fungerer, og at dette fungerer da, eller at innstillingene blir lagret på server, så åpner jeg serveren her. Og så har jeg logget inn som en annen bruker. Jeg var tidligere logget inn som administrator, men nå har jeg logget inn som en annen bruker. Vi kan gå ned til den samme modellen. Så kjører jeg nå copy design på denne her. Og vi ser at den action-rullen jeg nettopp laget, den som jeg kaller for Virtual Alpha 2020, er den som er tilgjengelig. Denne brukeren har heller ikke rettigheter til å endre eller gjøre endringer rundt action rules, så han får ikke hverken tatt den bort eller lagt til eller endret noe på disse innstillingene. Så hvis jeg nå kjører da denne copy designen, jeg ønsker å putte den ned i denne katalogen her, på den måten der. Den får automatisk tildelt neste ledig nummer, og vi utfører da kopien. Så vil denne her jobbe nå i bakgrunn. Jeg lager en kopi av alle filene mine. Og forhåpentligvis så har vi nå både nullstilt title, men vi har fått en oppdatert old filename property med det gamle filnavnet. Og vi har sett en del kunder som ønsker denne funksjonen for å ha track på hvor filer, både om filene er kopiert, vi får en comment på alle filene om at det er kjørt en copy design, men på denne måten kan vi også se historikken og se hvor filene faktisk kommer fra. Så hvis jeg nå stenger bare copy design vinduet mitt, utvider her, og så kan vi oppdatere vinduet. Går ned til den katalogen hvor jeg da la filmen mine. Og vi ser nå her at vi har fått kopiert det gamle filnavnet til old filename. Og partnummer er blitt oppdatert da med det nye filnavnet. Så vi ser at det nye filnavnet her ligger nå i partens partnummer, men det gamle partnummer eller gamle filnavnet ligger nå på old filename. Title er blitt resatt. Så dette er en kjekk og kjærkommen ny funksjon. Vi har også fått et nytt filter når vi jobber i Inventor, et nytt filter på Vault-statusen for å se filer som er out of date. Og ja, det er en kjærkommen liten funksjon for å filtrere ut og se da filer som har vært endret på av andre. Andre ting jeg tenkte vi skulle se på, det er for eksempel ved release eller change date på noen filer. Så har vi også fått en dialogbok som viser alle tilbakemeldinger, alle feilmeldingene samlet i en dialogboks. Så vi kan igjen bytte over til Vault. Eller vi kan kanskje da først se litt annet i Inventor. Så gå hit i Inventor-modellen min, så åpner jeg da denne modellen her. Og deler av denne modellen er da sjekket ut av en annen bruker. Og det ser jeg ved å holde muspekeren over her, så ser jeg at denne her da er sjekket ut til ARE, eller ARH, det ser jeg i vinduet her. Og her ligger en masse komponenter da som er out of date. Tidligere, eller i en lengre struktur, i en stor struktur, så måtte jeg gått ned og klikket på hver enkelt av dem. Men nå har jeg fått under filter her nå, så kan jeg da velge å filtrere ut og vise kun de filene som er utdatert. Markere de og hente inn sånn at jeg får de oppdaterte filene da inn i Vault. Så ser jeg nå har jeg ikke lenger noen filer som er out of date. Jeg har det siste fra Vault, og jeg kan nå fortsette å jobbe videre med de.
Den andre tingen som jeg kanskje er mest fornøyd med, og som vi har savnet lenge, det er når vi skal release noe. Så hvis jeg nå går til den nye modellen min, den som jeg kjørte en copy design på i stad, der, kjører jeg og oppdaterer vinduet kanskje, sånn. Så vet vi jo fra tidligere, eller for de av dere som jobber med Vault og release-prosesser, så ønsker vi i hvert fall i første runde, når vi releaser noe, at alle underdelene er released. Så vi, når jeg nå kjører change state på denne her, og jeg kanskje glemmer meg litt bort, det er fort gjort å glemme seg bort her, normalt sett så ønsker jeg nå i første, ved første release å ta med alle delene. Så jeg ønsker jo her å huke på at jeg skal ta med alle inkluderende filer. Men hvis jeg da glemmer det, tidligere når jeg nå klikket OK, så ville jeg fått opp en feilmelding som sier at det mangler mangler noen filer. Men tidligere så hadde jeg kun fått opp et treff som da viste den første fila. Så ville det nå stått at den 184 her, revisjon A av den, ikke var released. Så hadde jeg gått tilbake igjen til modellen min, fiksa det, prøvde å kjøre en ny release på toppsammenstillingen, så ville jeg fått et treff på neste fil og neste fil og neste fil nedover. Men nå i 2021 så har vi endelig da fått et vindu her, som viser alle filene som da trengs å releases i dette tilfellet samtidig eller i forkant. Og selvsagt kan vi printe ut en liste på dette. Så dette er en veldig, veldig kjærkommen nyhet. Ja, neste her er at vi nå kan vise opp til 10.000 jobber i jobbkøen faktisk. Det vil være mer aktuelt for litt, med litt større modeller. Vi kan nå tilpasse e-mail notification for de av dere som bruker SEO-er. Så vi har nå muligheten til å inkludere properties i den e-posten. Og dette kan vi da gjøre i konsollet. Vi går inn på Vault settings, og alle endringer der lagres også på serveren, så dette er også litt annet for CAD-administratoren. Vi har også fått muligheten for å se på og viewe Navisworks-filer i Vault. Vi kan ta en titt på det. Så jeg har da en Navisworks-fil her. Og tidligere så hadde vi ikke noen preview av denne her i Vault. Hadde ikke muligheten til å se på hva slags fil det var i Vault. Så nå, for eksempel hvis vi bruker jobserver til å generere preview-filer, så må vi da nødvendigvis ha Navisworks installert på jobserveren. Eller den som sjekker inn denne Navisworks-filen, han har da kanskje installert Navisworks på sin modell. Men de som skal se på denne modellen, viewe, bruke denne previewen, de trenger ikke ha Navisworks installert. Sånn sett så kan man ha en Vault Office-klient uten noen CAD-applikasjon, uten Navisworks, og kan da være med og se på og preview på Navisworks-filer. Så det er også en kjærkommen liten nyhet for for de av dere som bruker Navisworks. Vi har fått en ny kategori, eller klassifisering. Vi kan da skille ut presentasjonsfiler, altså IPN-filer, slik at disse nå kan være, eller, ha en egen workflow. Det er en del kunder som har etterspurt denne muligheten for å ha en enklere workflow eller release-prosess på for eksempel presentasjonsfiler. Så nå kan vi da skille ut dette som design presentation. Så over til kanskje den største nyheten i Vault 2021, er dette med smart søk.
Det gjort en undersøkelse, og der man har kommet frem at det i gjennomsnitt så koster det mellom 4 og 23 000 dollar per nye del å utvikle, med tanke på både med prototyping, testing og hele denne verdikjeden. Men i snitt så koster det da også ganske mye penger for hver nye del man, eller item man ønsker å lage, eller trenger å lage. Det nye duplikatsøket er basert på 3D-geometri, og ja, vil kunne spare mange bedrifter for store summer da, ved å gjøre et søk allerede i forkant av innsjekkingen til Vault, og vi skal se litt på det, men allerede i forkant før filen har vært i Vault, så kan jeg nå sjekke den inn, eller gjøre et søk på den i Vault-databasen. Den nye funksjonen kan både være spare tid eller være nyttig for prosjektledelse. De kan stå og gjøre søk i Vault-databasen. Vi får vi har et dashboard, et søkedashboard, hvor vi får oversikt over alle duplikater i Vault, og vi kan få ut en rapport på det. Men ikke minst vil denne funksjonen være nyttig for da konstruktørene som i forkant av innsjekking til Vault kan gjøre et søk i databasen på om denne finnes fra før da. Skal vi ta en titt på det i Vault. Så jeg bytter tilbake igjen til Vault-et mitt her. Så kan vi gå for eksempel, vi bare steller oss på toppen i Vault-et mitt. Og jeg kan gjøre et duplikatsøk her. Så jeg har fått et dashboard her nede. En ny knapp med duplicate dashboard. Og jeg får opp da en liten dashboard som viser da at i mitt tilfelle så har jeg 1797 filer i Vault-et mitt, mens jeg har 914 duplikater. Jeg har 331 unike filer, så her er det ganske stor høy grad av duplikater. Så du ser her, jeg er en 51,8% da duplikater i mitt Vault, i mitt test-Vault, i mitt demo-Vault. Og dette her, sånn skal vi ikke ha det, så dette er jo egentlig alt for mye. Vi kan få ut en rapport, så jeg kan view en rapport, generere en rapport her oppe. Vi får den hentet inn denne her, og da alle duplikatene som finnes i Vault-et vil bli gruppert. Så han grupperer da nedover her for en lang liste med filer som da er duplikater. Alle disse duplikatene kan vi, ja, vi ser jo både hvilken fil det er, partnummer, hvor de ligger. Og så kan vi også se hvor mange steder hver enkelt av disse filene er brukt. Og på den måten så kan vi da kanskje velge å sortere ut, og de filene, den duplikaten eller den filen som er brukt flest steder, det er jo gjerne den jeg ønsker, eller i mange tilfeller vil være den som jeg ønsker å bevare. Her hos meg så har jeg også fått inn en link, slik at når jeg klikker på denne linken og åpner den, så vil jeg da gå rett til da denne duplikatfilen min i Vault-et. Så bare ved å klikke her på filen, så kan jeg viewe den i Vault. Og så kunne jeg gått og sett på hvor er den brukt, og jeg kunne åpne sammenstillingen og begynt å bytte ut den i sammenstillingen for eksempel. En annen måte å bruke dette på, det er når vi står i inventor. Så jeg har her, henter opp en modell. Så ser jeg nå, eller jeg har fått en oppgave å designe, for det mangler en pedal her på denne modellen min. Så jeg ønsker nå å opprette eller starte en ny part. Skal vi bygge opp den og legger inn noen verdier her. Si at den skal være den skal være 110 cirka, 40, og så tenker jeg at vi velger en tykkelse på 5. Prøver oss litt frem her. Jeg velger å avrunde hjørnene mine litt, så jeg putter på en radie her. Så
runder av alle hjørnene, og det ser ut å passe ut å ha en 5 mm radie kanskje på den. Så må jeg ha noen fester da, så jeg må legge inn et par hull her, skal vi se. Så jeg legger et par hullpunkter her, som jeg vil da må ha en avstand. Like avstand på de to. Passe på at disse ligger på linje. Sånn. Så lager vi et hullbilde her. I dette tilfellet så ønsker jeg forsenket hull. Vi sier at den skal være for eksempel 10 mm, 6 mm. Det skal være gjennomgående. Og når vi er fornøyd med det, så lager jeg den. Så jeg velger å lagre denne her ned bare under pedalen min, eller pedalsammenstillingen. Og så kan vi jo da gå igjen tilbake igjen til sammenstillingen min. Og jeg sier at jeg ønsker å sette inn dette komponentet. Den nye parten min, den nye plata jeg nettopp lagde. Og vi kan da også velge her, skal vi se, vi tar velge for eksempel. Insert den. Kom igjen da. Her. Og så legger jeg bare på en vinkel constraints, for eksempel mot den flata. Ikke den flata der. Apply er lurt å huske på å trykke på. Så jeg skal ha en vinkel constraints mot da den flata her. Og vi ønsker å vippe den da 180 grader sånn. Sånn, da har jeg fått denne nye pedalplata mi inn i modellen. Men kanskje jeg nå, allerede nå ønsker å sjekke da, om denne, jeg ser jo her at det finnes noen pedaler fra før, pedalplater, og jeg kan nå høyreklikke på denne modellen og søke etter duplikater i Volt, så jeg står her. Nei, vi peker på komponentet som jeg ønsker å søke på i Volt. Så vil jeg nå få opp et treff. I dette tilfellet her nå, så får jeg et treff på at det finnes nå faktisk tre filer fra før av denne, som er helt lik denne filen her. Og disse filene her, så kan jeg også bytte visning her og se hvor er de brukt. Nå ser jeg at alle de andre tre platen da kun er brukt en gang tidlig, så her er det ikke så viktig hvem av de jeg velger. Men uansett så kunne jeg nå valgt, sagt for eksempel at denne som heter da 227, den er den jeg ønsker å bruke igjen i modellen min. Legg merke til, den plata som jeg har satt inn, den heter da 259, men jeg ønsker å bytte ut den med den som heter 227. Kjør replace på den, og denne plata er da blitt bytta ut i modellen min. Der. Og da er jeg good to go, og kan da sjekke denne fila inn i Volt. På denne måten så slapp jeg nå å sjekke inn duplikater, da, eller få enda flere duplikater i Volt mitt. Så se litt på den siste kategorien, mer effektivitet for CAD-administratorene. Og det første vi skal se litt på er, eller blant nyhetene, er dette med å begrense muligheten for å laste ned filer. Vi har fått mer logging, hvor vi nå kan se på logging rundt dette med delete på filer. Vi kan
Igjen får du bare slette litt, Markus. Først så tar vi en titt på 2020-modellen, hvordan security var satt opp i 2020. I 2020, bare du, hvis du kunne se eller søke etter en fil, så kunne du også laste ned fila. Mens nå i 2021, så har vi en mulighet for å sperre for download. Så dette er en kjærkommen nyhet her også. Og la oss bare ta en titt på det, rett og slett. Vi bytter til Vault-browseren min. Og vi kan gå litt nedover i strukturen her. Så har jeg nå, jeg logget inn som administrator. Og på denne katalogen, altså dette her kan vi styre både med life cycles eller i object eller hva vi ønsker. I dette tilfellet så har jeg valgt å styre det med sikkerhet på foldernivå og styrte i grupper. Så her har jeg satt opp at denne gruppa med NTI-brukere får ikke lov til å laste ned, så vi har fått en ny security her for å forhindre nedlasting. Så hvis jeg da bytter til en annen bruker, som i dette tilfellet er Are, og jeg prøver å gå hit og laste ned, prøve å ta get på denne filen her, sier at jeg skal laste ned den. Når jeg klikker nå OK, så vil jeg da få opp en varsel om at det har jeg ikke rettigheter til. Og på denne måten her, så det å samarbeide med eksterne partnere, altså å ha kunder som har tilgang til Vaultet for eksempel, alle disse tingene her, eller subcontractors, ja, alt sånt nå. Mye mer sikkerhet rundt dette her med nedlasting av filer, at ikke folk kan stjæle designet deres, rett og slett. Så vi har nå også fått muligheten til å resize, kanskje ikke så stor nyhet for de fleste brukerne, men for en CAD-administrator så er dette her en veldig kjærkommen og ny funksjon. Og bare for å vise det veldig raskt tilbake igjen som CAD-administrator, og når vi nå går inn på disse security-boksene, tidligere så var den helt fast og vi kunne ikke kontrollere den, mens nå kan vi da resize boksen her, og vi er mye lettere å sette opp og gjøre endringer og redigere her. Og rett og slett gjøre oppsettet. Videre så kan vi nå, eller vi har fått muligheten for å tracke eller logge filer i Vault. Vi kan nå trekke hvem som laster ned filer, og vi kan også trekke hvem som sletter filer. Dette kan være seg gjennom både pack and go, sende filer, ved bruk av shared view, hva som helst, så har vi nå muligheten da for å trekke dette her. Så hvis vi bytter tilbake igjen til serveren, vi prøver igjen. Sånn. Da er vi inne på serverkonsollet. Og her under administrasjon og advanced settings, så har vi nå muligheten for å enable da logging av dette her. For de av dere som finner dette her interessant, så vær obs på at dette er noe dere må skru på. Når vi nå oppgraderer til 2021, så er denne loggingen skrudd av som standard. Den er ikke på, så dette må dere skru på manuelt inn i konsolen, rett og slett. Og så kan vi også styre da antallet logger som vi maks ønsker å ha lagret på server. Så vi har også mulighet til å sette opp litt kontroll rundt det da. Videre, andre nye ting som har vært etterspurt, det er at vi nå også kan hide brukere som ikke lenger er med i Vault. Vi kan jo ikke slette
brukere, fordi vi må ta vare på historikken til hver enkelt bruker. Men vi kan nå velge å hide brukere som ikke er aktive. Så dette er også en ny funksjon eller grupper. Vi kan også nå gjenkjenne om du er logget inn som administrator. Igjen så er dette for CAD-administrator. Det, ofte så veksler vi litt frem og tilbake mellom hvem av brukerne vi er logget inn som. Vi har en standardbruker der vi har vanlige engineering-rettigheter, men så har vi også, noen av oss har da muligheten til å logge inn som en admin-bruker. Og så er det fort gjort å glemme da å switche tilbake igjen til den normale brukeren. Men det Autodesk har gjort for å løse det, er at vi nå her sånn, så ser jeg nå med en farge nede her at jeg er logget inn som administrator. Så jeg kan godt gå inn på innstillingene, admin-konsolen. Og så kan jeg styre da den fargen, det oppsett jeg ønsker å ha her. Videre så har vi nå fått noe som, ja, vi har fått muligheten for å kjøre en quick file store validering, altså ved for eksempel backup, så kan vi sette på en raskere validering av filene. For de av dere litt, som har et større miljø, kanskje testmiljøer, gjør en test restore innimellom, så vil også dette her med restore da gå betydelig kjappere. Vi kan jo for eksempel sette opp en quick firestore validering i vanlige ukedager, og så kjører vi en full backup en gang i uka, kanskje i helga, med validering for å være sikre på at filene da er 100%. Vi kan nå ved installasjonen velge hva SQL-instansen skal hete. Denne har i alle år frem til nå vært låst til et spesifikt navn. Den har måttet hete Autodesk Vault. Men nå kan vi da altså velge å kalle denne hva vi vil. Dette vil kanskje være mest aktuelt eller mest nyttig da i et større miljø eller i et miljø med flere test-vault. Så det å kunne opprette flere SQL-instanser på en server, hvis vi har en egen server eller en egen SQL-server, så kan vi nå da ha flere vault kjørende mot denne SQL-serveren. Så dette er også en kjærkommen og en god nyhet at vi endelig nå ikke er låst til et spesifikt SQL-navn. Ja. Det var vel hovedpunktene rundt nyheter i 2021. Vi har sett på produktivitet for CAD-brukerne. Vi så litt på søk, og vi har sett på nyheter for CAD-administratoren. Som vanlig så oppfordrer jeg dere til og gi feedback på ting dere ønsker gjort noe med. Det kan være at det er ting som lurer på hvordan gjøres eller feil, men også nye ideer, og poste det da på IDs. Takk skal du ha, Svein Erik. Det var veldig bra det der. Et relevant spørsmål inn her. Duplicate search-funksjonen, den gjelder kun til Vault Pro. Jeg vet ikke om du har noen andre kommentarer, Svein-Erik? Nei, nå har jeg ikke fått fulgt med på alle spørsmålene, men stemmer det at... Jørgen og jeg har hatt kontroll, vi vet det. Ja, duplicate search er kun i Vault Pro, foreløpig i hvert fall. Ja. Veldig bra.
Som vi har nevnt tidligere, så blir sesjonen lagt ut i ettertid. Så hvis det er noe du har glemt, så får du mulighet til å se det på nytt og spole til det du hadde glemt. Da håper jeg vi ses i neste sesjon klokken 10.30 med iLogic. Da er det Bredo Nordhall som skal gjøre det. Så det ser vi frem til. Takk for at dere deltok. Takk for at dere så på.